Jeg tenkte vel egentlig jeg kunne starte med litt rann. Vi får jo ikke, hvor skal jeg begynne da? Vi får liksom ikke vært ute og reist hele tida. Men jeg synes liksom den serien på tur med Hege synes jeg ganske hyggelig, og det noe jeg kommer til å fortsette med. Nå har vi jo vært 2 ganger i Alicante, som dere har vært med på, og så har vi vært 1 gang i Göteborg, hvor vi da satt Göteborg opp mot Alicante. Ja, og snakke litt om, begynne med Alicante da. Det som veldig fint i de varme strøka, og spesielt Alicante som ganske billig å dra til. Nå så jeg det var dyrt i sommer, men det kanskje ikke så rart. Det billig en vei, og så det dyrt hjem igjen. Men du får en person i sommerferien fram og tilbake til Alicante fra Torp. Det får du for rundt en 4,5 for en person. Det ganske stivt. Men når vi dro ned der, så tror jeg vi dro ned der på rundt 3.000 kroner per stykk. Altså 6.000 for fly fram og tilbake. Og så var det cirka drøye 1.000 kroner natta for å bo der. Så lenge du kommer under, da vi rundt 3, 4, 7-8.000 kroner for 3 dager. Vi var bare 2 dager i Alicante kanskje. 2 netter var vi. Og det noe eget der nede, det godt og varmt, så du trenger ikke bekymre deg over vær eller vind. Ja, vind hadde vi den ene dagen der, men ellers så var det jo ikke så mye å bekymre seg over. Så planlegging av sånn sett veldig enkel. Du kan planlegge i lang tid i forveien, og så skal det mye til for at det liksom ikke går. Så når vi dro ned andre gangen, da vi krasja, da hadde jeg planlagt alt vi skulle gjøre hjemmefra før jeg dro ned. Fra hvilke fjell vi skulle på, til når vi skulle leie bilen og alle disse tingene. Så når vi krasja da, så var det en sånn liten sånn kjepper i hjula greie. Det var liksom litt sånn kjiperen. Siden vi da var allerede på tidsskjema. Men det gikk bra. De løste det veldig fint. Så var vi på den her sjokoladefabrikken når vi var her nede. Det var veldig gøy. Så det gleder jeg meg til å få gjort noe sånt på nytt. Altså disse typer museumer veldig ordentlige, så lenge de har sånn guidet turer og sånn. Det liker jeg da. Og så det jo palmer av kona mi elsker palmer, som gjør at det liksom ikke ferie uten at det palmer. Og så det jo veldig god mat nede i Spania, det fant vi ut, og det ganske billig å spise der også. Så selv om vi betaler litt mer for turen ned, så føler jeg at vi tar igjen det på billig mat. Så det var veldig fint. Og så satt jeg jo de her 2 opp mot hverandre i den forrige videoen. Kan da altså Göteborg slå Alicante? Og det fant vi vel ut at ikke det kunne. Men Göteborg et fint sted å dra til. Vi kommer til å dra dit igjen. Clarion Hotel Post et fint sted å være. Kanskje vi skal prøve noe mer butikk neste gang, hvis vi kan kalle det. Altså ikke store kjeder, men kanskje noe Airbnb eller en eller annen i den retningen da, sånn som vi gjorde i Spania. For noe av det som gjorde det fint i Spania var jo faktisk sånn vi bodde. Og det å bo i en sånn leilighet veldig deilig, altså. Og det billig, altså. Overraskende. Men du får jo ikke noe frokost, men det litt av charmen. Så da jo spørsmålet, nå har vi på en måte vært på begge disse stedene. Göteborg var vanskeligere med været. Ja, men det var fint. Cirka samme pris. Så nå har vi funnet et nytt sted vi har lyst til å dra. Det fortsatt en god stund til. Det i midten av juli. Flybilletten bestilt. Og det til Riga. Så får vi se om Riga klarer å hamle opp med Alicante. Nå det midt på sommeren. Jeg har sjekket litt. Riga har noen fantastiske fine strender. De har masse matkultur og noen kjempemarknader det går an å gå på.
Så det gleder jeg meg veldig til. Men hva må liksom til da? Hva tenker dere, og hva tenker jeg liksom? Hva må til for å slå Alicante? Snakker jeg om Alicante som at det er det beste stedet i hele verden, men jeg regner med at vi finner et sted til hvert som er bedre. Men så, vi snakker ikke om, altså det er helt sikkert hvis du tar 3 uker hvor som helst i Mexico, i Asia et sted, så er det garantert minst like bra og like spennende som å være i Alicante. Men det er noe med den prisen da, at vi sånn alt i alt for 2 greier på rundt sist sted mellom rundt 10 000 kroner da. Klarer vi med lommepenger og alt, for vi bruker ikke så mye penger når vi er her nede. Eller i Göteborg, eller forhåpentligvis i Riga. Riga er faktisk billigere enn både Alicante og Göteborg. Så der tror jeg vi får vi mye for pengene. Så ja, hva tenker dere da? Ja, hva gjør vi liksom? Vi prøver Riga nå, men hvis den andre har noen andre forslag. Jeg vet at noen allerede har foreslått Finland og Danmark. Så du skal ikke se bort ifra at det blir en tur til Danmark, men da er vi litt avhengig av at vi enten, ja, da må vi liksom ta det litt sånn som vi vet det er fint vær, så vi får se om vi har råd til det. Vi greier kanskje 4 sånne turer i året. Det er maks 3 kanskje. Ja, hva tenker dere? Er det her noe å lage sånne videoer mer av, hvor vi prater litt om hva som skjer? Kanskje jeg kan prate litt om andre ting som skjer i livet? Eller hva vi skal? Men ikke sånn, jeg orker ikke lage sånn der, å nei, alt er så trist og lei, nå må jeg virkelig snakke med dere. Det her er jeg ikke altså. Men hvis vi liksom kan ha det litt sånn YouTube-relatert til det vi gjør på YouTuben, altså Tur med Hege, Bound by Battle, som er de her MMA-videoene, matvideoene selvfølgelig, og cocktail-videoene, at hvis noen har spørsmål og sånne ting, så kanskje jeg kan adressere det i en sånn type video som dere her. Om ikke de kommer hver uke, så en gang imellom. Jeg vil jo ikke binde meg opp for mye heller. Så kan vi ikke bare begynne der? Så ser vi hva som kommer ut av det. Ja, det tror jeg vi gjør, fader meg. Det er bra. Da ses vi i neste video. Da vet jeg ikke hva som kommer etterpå. Kos dere. Ta vare på hverandre.